Der. Da står Thomas opp klar til startpoint. Så Lilleven har han litt fram der, men nå er det greit. Litt drivning. Juster er på plass. Riktig rein. Ready! Go! Ja, du ser Thomas har funnet riktig linje med bilen. Klumpballen er helt sikkert like for at jeg gir meg på å senke den litt da. Jeg tror de har vært veldig forhøyde, altså gutta som kjører denne bilen nå i dag. Du ser han kommer med et godt sporvalg midt i banen ut på oppløpssiden og klar på sin andre runde. Det var bra, Thomas. Og der kommer Thomas opp, kjørsagt med stor avstand. Han går inn, der!